Jeg skal nå gå på morgentoget og finne ut hvordan de som sover reagerte på nyheten om at Märtha gravid. Unnskyld, jeg kom fra TV 2. Bare lurt på hvordan de reagerte på nyheten om at Märtha gravid. Det er bra for dem, det. Jeg bare lurt på hvordan du reagerte på... Bare lurt på hvordan du reagerte på nyheten om at Märtha gravid. Jo, det var hyggelig det. Var det noe du hadde drømt om? Nei, jeg drømte ikke om det spesielt. Unnskyld, kom fra TV 2. Bare lurt på hvordan du reagerte på nyheten om at Märtha gravid. Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvorfor man har det. Overraskende, egentlig. Hva sa du? Overraskende. Så du hadde ikke drømt om det? Nei.